mange som har spurt meg om det her nye Sony A7S-kameraet. 15. desember la jeg ut en film på Facebook som jeg bare drev å testa lite grann på å få filme nordlys. Vi hadde lite grann nordlysaktivitet da, eller det var litt mer enn lite grann for å si det sånn. Men jeg har sett 6,500 ganger nu på et par dager. Masse spørsmål om den filmen. Hvordan den redigert og hva som gjort med den filmen og sånne ting. Det ikke så mye som gjort med den, det ikke. Jeg har brukt Sony A7S. Det et speilløst kamera, altså det fullformat kamera. Kun 12 megapixels bildesensor på den. Bildekvalitet RAW, RAW og JPEG. Video, der noe rart. Den filmer i XAVC, og den filmer også i AVCHD og MPEG-4. Men den trenger et spesielt, jeg vet ikke hvor spesielt det er, men den, her er vanlig minnekort som du får kjøpt overalt. Det er SDHS. Her er et 100 ganger klasse 10 kort. Ikke ille pris på de kortene her. 400-500 kroner, tror jeg. Skal du bruke det kameraet her og filme i XAVC, så må du ha et minnekort som er SDXC. Og et 64 GB kort, så får du cirka 1 time film. Jeg vet ikke hvor mye bilder du får, men det film jeg vil ha. Det kortet koster 1500-1600 kroner for 64 gig. Så det overrasket meg litt grann at det var så dyrt. Det var fullformat kamera med muligheter for 4K. Skal du ha 4K på denne her, så må du ha en ekstern SSD-disk oppå med skjerm. Koster cirka $2000 per i dag. Nå jeg drømmer å teste dette bildet. Timelapse-fotografering funker veldig greit. Du får cirka 380 bilder per batteri. Og det som overrasket meg litt grann når jeg fikk kamera, det var det at når du åpner pakken, så er det to batterier. Og da skjønner man fort at batteritiden på kamera er litt for dårlig. Nå har jeg vært og testet det her kameraet, og de bildene jeg har her nå, det er, her er ikke så mange bilder, her er 40 bilder jeg tok i går. Det som overrasker meg med det her bildet, med det her kameraet her, lukkertid på 1 sekund, hvor vi har det, skal vi se, 2,5 sekund lukkertid. ISO er 6004. Det er ikke mye støy, men det er støy i bildet. Det her er råformat, så man kan sikkert gjøre noe med bildene. Jeg hadde noen bilder her som lukker tid på 1 sekund. Her er 1 sekund og 40.000 ISO. Veldig mye piksler. Bildet er ikke brukbart. Går vi ned her, så har vi ISO, fortsatt 1 sekund lukker tid. ISO 16.000. Fortsatt et bilde jeg ikke vil ha brukt. ISO 12.000, kommer vi ned på 10.000 ISO, fortsatt i råformat, så begynner det å hjelpe. Det er støy, det er det. Vi skal helt ned på 6004 ISO, før at bildet er sånn, du ser litt støy i det grønne, så vil du se litt grønne støy. Altså du ser piksler. På ett, altså nå er vi fortsatt på 1 sekund lukkertid, så hvis vi går på 5000 ISO, så begynner det virkelig å hjelpe. Går vi på 4000 ISO, så ser vi enda tre, og vi har litt nordlys her. Og 1 sekund lukkertid. Jeg mener at sånn mellom 4 og 6-7000 ISO, så er det muligheter å berge bildene. Hvordan bildene blir på når man filmer. Der er noe merkelig som skjer i det her kameraet, for det er 12 megapixels kamera, fullformat.
ISO upp till 60 000 går helt, ja, går ganska så grejt för oss, eller sånt. Så här har jag filmat Norlys med 51 000 på ISO. Och det har jag brukt något som heter Neat Video för att redigera bort stöje i bilden. Ser man på själv så är det en del stöj i bilden. Igår var det väldigt, väldigt lågt norlys. Här är filmat då i 51 000 ISO och 60 000 ISO. Det är helt grejt, en del stöj i bilden, men det redigerar du bort med att bruka Neat Video. På här, det är en Sony-lins 24-70 mm med Zeiss Optic E-mount. Ska vi svära en grej lins. Bildekvaliteten är OK. Håller man nog lite till 5D Mark II och kanske också Mark III, att den har mycket bättre bildesensor. Stillsbilder. Men när det gäller foto så är den helt suverän. Det positiva med det här kameran igen, har även att filma lite grann med ISO auto på när det är lite lyst ut och sådana ting. Helt grejt. Kamera funkar otroligt bra så länge det är någon lyskilde. Men om du inte har en lyskilde så vill jag ha auto, alltså att jag kan stilla ISO manuellt och sådana ting. Den har också flera olika programmer, kan programmera, den har egen film, alltså kun film, en meny som bara har med film att göra. Ellers, det jag savnar lite grann på det kamera här, det är en sån uträckbar skärm, den skulle kunna vippa fram. Någon av Canon har 60D eller sådana ting, kan du vippa fram kamera väldigt enkelt när du ska filma dig själv eller göra någon intervju eller någonting, så är den väldigt hövlig. Ellers, det här kameran här har inte blitz. Jag ser heller inte någon hänsikt att den ska ha blitz. Minne kanske lite grann om Nikon med du har shutter speed här och du har aperture här föran. Väldigt grejt. Den ligger lite dålig i handen alltså, men putt, när du är ute och ska bruka det här till det jag ska bruka Norlys fotografering och mörker. Man tränger trots allt inte den linsen här. Man får en adapter som från E-mount till, visst du har Nikon, har du Canon, jag har Canon system, så är det inte problem. Beställt en E-mount från Sony till Canon. Det vill säga att för exempel Sigma sin linse som har Canon fattning F1.8 linse. Här är F4, så det vill ju säga att du får atskilligt mer ljus in på bilden. Ergo kan du också reducera ISO:en. Vill passa över. Jag vet inte om hur fokus blir, för det är ju elektrisk. Jag har en Samyang linse som är full alltså den är automatisk med tanke på aperture på F-talet, den går från 2.80 till 2.20 manuellt. Stort fokusområde, vet inte helt hur den vill funka, men jag tror det här kan vara intressant att hålla på. Andra ting jag också savnar på det här kameran här är ljud. Så är det lyduttag och det är också för hörtelefoner att du kan höra hur den ljuden är. Jag savner att det kunde ha varit inställningar för ljud, att jag kan själv ha kontroll över ljuden. Så jag har prövat mig med en Sennheiser mic som jag då har monterat upp på med en mini jack plug som går in på sidan. Den har jag satt ner att den ska vara på minus 10 decibel för att få ljuden som någorlunda. Så lite som ljud, inte helt förnöjd. Som jag savnar på det kameran. Det är timelapse. Nu är det så att du kan gå in på menyn på
kamera, du kan bruke noen apper som du kan laste ned fra Sony, applikasjonsliste. Registrere deg på sony.no, tror jeg det, og så har du noen applikasjoner du kan laste ned. Du får da en timelapse funksjon. Det er også noe jeg lastet ned til Nexaxen, og fikk laste den ned gratis til A7S-en. Timelapse-funksjonen her, den tar kun JPEG-bilder, altså JPEG-bilder. Det skuffer meg. Jeg vil ha kun RAW-format når jeg holder på med timelapse. Så, det er da å på nett finne en fjernkontroll. Den her er da til Canon, så du får til Sony også, så får du en timelapse-funksjon, en fjernkontroll for timelapse. Her kan du stille inn lukkertid og hvor nok den skal delay, alt sammen kan du justere inn på den, hvor mange bilder den skal ta av alt sammen. Funker helt ok, koster en 200-400 kroner. Autofokus på det her kameraet, ikke noe sånn veldig bra, men den fokuserer ganske forsiktig. Den ikke noen konkret direkte på fokus, den leter litt grann før den har fokus. Går man over på det her gamle kameraet her da, så det er Canon XF305, jeg har hatt den i 4-5 år. 422, som er god kvalitet på bildet, men det er kun full HD, det er ikke noe 4K på det her kameraet. Konklusjonen med det her Sony A7S kameraet, det er hittil den lille uka jeg har hatt det her kameraet, så synes jeg kameraet overrasker meg. Det er små bagateller som rekknappen, den er gjemt alt for godt, du kjenner den ikke med fingeren en gang. Alt med programmering, hvordan du kan programmere alt fra C1, C2, C3, du har funksjonknappen, snarvei til funksjoner, det vil si at du får opp funksjonene når du driver og jobber, slipper du å gå inn på menyen og lete etter det, etter hva du bruker mye, og her kan du legge inn det på to linjer, kan du legge inn menyen. Kjempe smarte løsninger. Alle programmene er program, du kan flytte programmer rundt omkring i kamera. Så det er så langt jeg er veldig fornøyd med kameraet. Men det er kun 12 megapixels kamera, full format, 4K må opp, ekstern harddisk må monteres på for å få 4K. Det tror jeg vi kommer til å se ganske snart, at man får 4K, at folk begynner å filme med 4K. Så jeg kommer nok til å fortsette å ta bilder med Canon 5D Mark II. Det er nok det kameraet jeg foretrekker med når det gjelder stills. På film så kommer jeg nok ikke til å filme mer enn med 5D Mark II. Nå filmer jeg med 5D-en, fordi at jeg skulle prate om det her kameraet, da kunne jeg ikke filme med det. Så vi får se. Bli spent å jobbe med kameraet. Det skal bli veldig spent. Og jeg håper at det her kan hjelpe litt på til dere som har spurt om hva jeg synes om kamera og sånne ting. Og personlig så synes jeg det er et kamera som overrasker meg veldig når det gjelder filming, foto, stillsbilder, og ikke sånn helt enda. Jeg har drevet og testet ut, og absolutt, jeg kommer nok til å ta Nordlys timelapse med det her fotoapparatet også, det gjør jeg nok. Så det får være nok for denne gangen, og så får dere ha riktig god helg og god jul og godt nyttår. Så ses vi helt sikkert snart, når Helmer finner på noe å prate om. Prate bare masse skit om det her. Men jeg synes det er morsomt, og det er i hvert fall, tida går i hvert fall når jeg holder på med det her. Så, vi ses. Hei!